Skal vi se Arnt. Dette er en 1957-modell, Volvo, TL22, og parkert her i 2001, og siden har han stått her, ikke vært rørt. Så nå har jeg med meg en Kiefer, som er vattenbond. Det er ikke godt å si. Nei. Ja, det er fullt. Det har vært, eller er det? Det Her er peilestavn nedi. ja. Skal jeg prøve å få tak i den? Nei, det var peilestavn. Oi! Det var Å, fy faen, se. midt imellom, så godt som. Ja, han bruker ikke mye olje på 20 år. Nei. Ja. Nei, men da er det olje på den. Ja, men, kan vi se. Her, som stoppen virker. Ja, virker den. Lettstoppa. Han står utring. Hva så er det med å gå den rundt motoren, da? Sett den fast. Vefta satt. Se. Kanskje vefta som sitter fast. Ja. Kanskje vefta står fast. Ja, motoren er deres. Det var beveget. Ja, det veges. Da skal vi se. Skal vi se på diesel, men da må vi, før vi pumper for mye, skal vi ha på diesel. Ja, men du har trua på det. Ja. Det kommer noen, Pippi. Skal vi se inni cockpiten her da. Se her, ja. Ja, men her var det koselig inni. Men Arnt, det er du som er kjører, det er ikke plass hos meg inni. Se her, vet du. Går det an å justere setet, skal jeg si. Se her, ja. Kjem det inn her, du. Å, dæven. Det er med lys og... Takk. Her har vi med oss sjefs... egentlig. Skal jeg ta kraftuttak? Ja. Kreft å ha. Ja, men da blir det da. Går det an å ha opp vinduet? Nei, for tøft. Det er mellomvakslingen som Se er her for tøft da. det, ja. Dæven. Bare noe på andre siden. Ja. Jeg tror vi finner som skiftet ligger inni. Ja, det sitter et dem. Får du opp vinduet på andre siden da? Det er nå bare så tøft det der også. Der, ja. Steike. Se her da. Nei, noe så rått. Nei, litt røst. Kanskje vi ikke skal ta til mer, så vi knekker alt. Ja. Jeg kan komme med forbi igjen. Sånn. Skal vi se. Ok, Pippi. Vi går i tur med oss selv, da. Ok. Sånn. Men da, vet du, skal vi flytte her? Men det kan jo først som vi får start. Du som får starte først. For da kan vi kjøre den litt fram, og så trykke den ned. Pessimist. Da må vi kjøre litt fram, og så Ja, trykke den ned. enig. Så har vi to. Skiftenøkkel var riktig verktøy i dag også. Ja. Ja da, og slangene er snart klar. Så litt nede 40 på den, så er det kanskje... Vi tar av den gamle tanken da, man tror. Vi må lete etter batterier, for de skal stå den. Ja, det er jo ikke god nå. Ja, vi kunne ha brukt originaltanken. Ja, vi kan bruke den. Men det er jo vinsj på noe til tilfelle vi ikke kommer oss fram. Ja, det hjelper jo med vinsj da. Ja, vinsj hjelper. Men det spørs om det er kraftuttakket som lå inn i bilen. Hva var det så? Kraftuttaket. Ja, det er sikkert vinsjen. Ja. Nei, det går å åpne kamera her. Der. Ratatur. Ja, vi bryr oss ikke om hva som er hva her. For begge skal ned i... Ja, som er lang nok. Nei, jeg vet ikke. Og derfor er det satt tur. Hva ser det ut som? Nei. Men den her er lang nok. Ja. Så da, hva som er tur og hva som er retur, vet ikke hva de. Er det ei tjukk og ei tynn her, så er det jo tjukke tur. Ja, mot den kirkens. Der får vi på slangeklemmeren, ikke sånn? Ja, det. Hva er mitt selv på med frem her nå? Det var som en får plass til batteri. Det er batteriet som skal inn her nå. Ja. Kjempegreier. Batteriet bor i en passasjersetet. Faen, det er så mye tre rundt her at det er ikke lov å komme til. Men du står ikke med motorsag. Hæ? Du står ikke med motorsag. Det er jo ikke det. Du får nord. Men altså, her er det musabord. Jeg vet ikke om det er musungene eller det, men... Ingen hjemme. Man flytter det ut. Ikke noen hjem. Men da har vi funnet for å sette i batteri. Ja, vi har funnet om det er 12 volt eller 24 volt. Skal vi se. Står det noe om det norske her da? Her er lyspære for eksempel. Om den er 12 eller 24. Her har vi interiørlys og lavdepære. Vanngass og Varme står på. varme stod på. Ok, er det varmt? Ja, ganske bra i dag. Blinklys, hva står det da?
Kjørelege. Sånn. Der da. Så står det på det da. Instrumentlampa, ja. Interiørlys. Og så var girstang og fastrøsta, det var der. Du ser så her fyrhjulstrekkbaken, de går. Litt grann rust. Ja, bitte litt rust. Du får løsne girstanga med å ha noe å slå med. Her en bult. Så var det denne girlås-saken for reversen her da. Her med fastrøsta. Girlås for leversen da, vet du. Skal vi se. Det løsna. Haha, så her. Gir. Ohoi! Det er bra. Kjører det bra? Sånn. Nei, men da får vi... Sånn, det var startmotoren, så da får vi til å kortslutte den. Da er vi snart klar til å prøve. Der for batteriet. Kommer den inn med det? Bare få inn den da. Vegetasjon. Oi! Ja, ikke så enkelt da. Oi. Ja, da kommer den på batteriet. Bare følg med så ikke tar fyr dere nå. Klar? Ja. Hei, hei, det er liv! Hva som skjedde? Vindusviskeren går. Vindusviskeren. Kan du skru ut av den da? Ja, det virker ikke autoparkeringen da. Ja, hva verden, da går det ikke an å kjøre da. Nei, hva gjør vi da? Han virker ikke på den siden heldigvis. Ja, men her ser det ut så omtenker smerket sikringsholderen. Ja, betyr det at stengene står på? Ja. Bare igjen. Skal vi pumpe fram nå? Nei, jeg åpner her. Ja. Bare først, og så åpner jeg på filteret etterpå. Bare få fram ren diesel nå først. Ja. Slik at det ikke blir Så bare... må jeg gjøre det, noe brunt som kommer ut. Ja, det er gråbrunt alt. Det er over 20 år gammelt av dieselbrunt, så det er kanskje... Det er sikkert det beste stoffet vi kan ha på. Ja, ikke lurt kjenne. Ja, det var den hele flammen. Ja. Men det kommer nå. Der. Unna det beste nå, så. Nå, så. Nå er det noe her. Ja, det er tett av fingrene, så ser jeg på. Kommer det ut i stand? Nei. Det suger altså. Ja. Og det er visst ikke noe... Er det godt sug da? Ser det pop. Ja, men så holder du opp lenge, så skal vi se om det siger suget. Ja. Nå er det stengt av. Så ser du at fingeren, så kjenner du om det fremdeles er sug. Ja, det var det. Det var det. Ja. Så da er det tett her, da er det spørsmål i vinkelen her som skal henge. I hvert fall, for det kommer ikke. Hæ? Ja, bra sug. Ja, men da er det bare at vi er ikke kommet langt nok. Hei, det spruta. Hva er det, du? Sånn. Bare så det ikke kommer... Det er vei det kommer. Her. Det er en stor skinnvegg. Ja. Ja, men harry kanskje. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre med så veftremming da. For vi bytter den. Ja, vi bytter den før vi kjører langt da. Ja. Lar den være nå. Kommer på litt strøm her nå. For vi har stor gir i stedet, vet du. Ja. For girstanden har fast røst selv. Ja. Men vi må prøve å koble til... Prøve å koble til... Her også. Kommer du her rundt? Ja. Så liten er snart inn, vet du. Hjelpe på er det så snart inn. Ja. Sånn. Men det er noe som står og drer strøm som dere satt på batteriet. Lyser hovedlysene noe? Nei. For det er noe som drer strøm. Starter den her.
Sett batteri inni. Ja. Først må jeg få det. Så må jeg komme til nede med det her, så var det greia. Så får jeg tak på luftfilterboksen, for da kommer jeg til å ta på endelokket på starteren. Gjerne noe flott. Det er flott. Starteren her. Så da, vet du. Det var ikke varmt til knærne. Det er ikke godt sett riktig innå. Kjører ut den innsida der da, så greit ut det. Ai, nå mistet skruen starteren. Nei, å nei, å nei. Hvilken katastrof. Der, lukker her, og så får av løket. Den må løfte opp når ikke tappen nede i botten her, med samme trykking. Nå kan jeg koble til et batteri, så skal jeg se. Ja, for å se om det slår sammen i botten. Det er ikke alle de gjør. Da må du helle opp med fingeren. Har du sett på batteriet da? Ja, det er inni her, du, ja. Det er her som bare å se. Ja, ja. Det er batteriet på. Det er batteriet på. Sånn da. Ja. Ja, det er noe ikke så faen, den. Men det var det ikke. Det er for mye mål bakom der.
Ja, men da gikk det godt, det. Mission completed. Der har vi fått den fram. Vi har fått den fram. Han er ikke så lettstoppet det her noe. Ja, Ja, men det gikk godt da.